God morgen alle sammen. Pia er i dusjen. Vi holder på å gjøre oss klare til å dra av gårde. Jeg har bare lagt meg litt frokost fordi at jeg skal forte meg å filme en video før vi drar. Fordi vi rekker ikke det i dag, fordi i dag så har vi egentlig fullboka dag. Det kommer mer om det senere. Men ja, så jeg tenkte jeg skulle spise litt frokost. Og det er jo greit. Frokost er det viktigste måltid i dagen. Jeg har sånn veldig rart lys, så det er litt bedre. Og jeg prøver å være veldig flink til å spise frokost hver dag. Det er ikke alltid jeg våkner opp og har sånn masse matlyst, men jeg prøver i hvert fall å ta meg et eller annet, fordi på grunn av operasjonen, så er det liksom sånn at jeg må ha mat for å på en måte sette i gang kroppen, alt jeg vil si, for at kroppen skal få energi og sånn. Så i dag, siden Pia var så flink å lage hjemmelagde rundstykker i går, så har jeg ordnet meg et hjemmelagd rundstykke. Så jeg skal ha hjemmelagd rundstykke med makrell i tomat og noe som ser ut som veldig mye majones. Det er ikke så mye som det ser ut som, altså. Det er jo da selvfølgelig lett majones. Men jeg er veldig glad i makrell i tomat. Det synes jeg er kjempegodt, pluss at det er litt fisk, det gir omega 3 og proteiner. Nam nam. God morgen! Hei, hei! Du har jo ikke sagt det, på en måte. For det første, jeg er utenfor døra for første gang siden torsdagen. For siste gang jeg var utenfor døra. Ja. Så det er som en helt ny verden. Det var kanskje overdrivet, men det er deilig å få frikk luft. Frisk luft. Ikke at jeg er ute, jeg sitter inne. Det er lov til å si hva vi skal i dag. Ja, ja. Ja. I dag så skal jeg og Guro overraske det med å ta og organisere roteromanus. Yes! Før dere liksom sier, herregud, crazy people. Vi har spurt, han bare vet ikke. Altså, Guro har spurt den, og så trodde han egentlig, han har aldri tatt for så alvorlig. Altså det som er at han har nå snakket om i flere måneder egentlig, at han bør få rydda det rommet før jul. Og så, når første gang Pia var der, så viste jeg henne rundt da, selvfølgelig. Og så ble Pia sånn, oi, vi skulle fått lov til å ta det rommet der. Da hadde det liksom blitt organisert og fint og sånn. Og så sa jeg det til kjæresten da, og så sa jeg liksom at, ja, men hvorfor slipper du ikke bare meg og Pia løs der, så får vi ordne opp i det. Og da blir han sånn, ja, kanskje jeg skal det, for han tror ikke jeg er seriøs. Men det er vi. Så i dag så skal vi ta for oss det. Han vet ikke det. Han tror vi kommer til han er hjemme fra jobb, for vi skal spise lunsj sammen først, og så skal vi spise middag sammen med mamma i kveld. Så da tror han liksom at vi kommer til det. Men nei da, vi skal være hos han tidlig, og så skal vi ta for oss roterommet. Nå har jeg en litt sånn rar vinkel her, fordi at vi kjører forbi veldig mye gående folk, og jeg vil ikke at de skal tro at jeg driver og filmer dem. Men jeg gleder meg til dette her, for jeg, altså, tingen er, som dere vet, jeg og Guro er noen ordentlige rotehjul. Dere har sett leiligheten vår, altså, hallo. Men tingen er det at jeg elsker å rydde og organisere og sånn for andre. Ja. Så det her er jo bare på moro. Vi kunne jo nesten startet firma på. Yes. Så nå skal vi en tur på Albi, for vi må kjøpe... Albi? Neida. Det er ikke det heter. Amfi heter det her. Nå skal vi på Albi, dere! Herregud. For vi må kjøpe noen sånne Halloween-godteposer for bestefar, fordi at bestefar er nå i full sving til å forberede Halloween, og for han så betyr det å gjøre sånn individuelle godteposer som barna som kommer på døra skal få. Eller som farmor ville sagt, Halloween. Ja. Og hun liker ikke Halloween. Og hun, eller han er veldig tidlig ute i år, for å være ærlig. Suksess! Vi fant poser på TGR. Han sa at han ikke ville ha for små poser, så jeg håper de her er passe. Men det er i hvert fall mer spøkelse på, da, så det blir jo ikke noe mer Halloween enn det her. Da driver vi og lager godteposene til bestefar. Han hadde kjøpt inn en hel haug. Nye godteri, så nå driver vi og skal fordele det opp.
Guro har nå kjørt for å kjøre farmor, så jeg skal ta på meg sokkehaugen så lenge. Alt det her skal bli det der. Så nå skal jeg bare sette i gang. This is my Everest. Så jeg har litt å gjøre. Og det verste er at jeg kjenner meg så igjen, for det her er sånn som det liksom, sånn haug som det her har jeg og Guro hjemme også. Det er noen enslige og noen par, så da får vi se hva vi får til. Jeg lager tomatsuppe til lunsj. Som du ikke syns. Ja, du bor her da. Vi har også ryddet. Vi vil gjerne gratulere Cecilie med dagen i dag. Og så skal vi hilse til Iselin fra Louise. Ja. For Iselin har også bursdag. Så gratulerer med dagen. Gratulerer så mye dagen. Nå har Pia lagd veldig god suppe her. Som du ser. Vi får jo se da. Jo, jo. Den er god. Den er alltid god smak. Den er i hvert fall varm, og nå tror jeg den er sterk nok. Pia driver og... Så vi har... Smaker til med chili. Kokeboka mi der. Og så har vi dekka på. Suppa er ferdig, og da har vi bare oppi vårløk og stekt bacon, som dere absolutt ikke ser. Det er oppi her et eller annet sted. Der. Der ser dere bacon. Der. Men den her er veldig god og veldig sterk, men det kan man jo regulere selv. Men har vi video på den her? Jeg tror det. Ja. Ja, vi må ha det. Så da finnes den et eller annet sted på kanalen vår i hvert fall. Vi har kjørt ut en tur. Vi er nå på lampemagasinet på jobben til Pia. For vi måtte kjøpe lyspærer. Kjæresten trengte et par lyspærer, og vi trengte tre lyspærer hjemme. Så da tenkte vi, ja, vi får kjøre ut og gjøre det. Så nå sitter jeg i bilen og venter på Pia, som er inne og snakker med kollegaene sine. Og det tenker jeg, det skylder jeg jo. For hun har gjort det for meg utallige ganger, hver gang jeg har vært oppe på jobben og handlet og sånn, når jeg har fri og blir stående og prater med folk. Og... Så jeg vet ikke hvor mange minutter hun har ventet på meg, så da kan jeg tåle å vente litt på hun også. Så vi har jo overrasket kjæresten i dag med å rydde på det ene rommet hans. Han ble litt sjokkert, kan man trygt si. Så jeg håper når det sjokket har lagt seg at han i hvert fall er positivt overrasket. At han ikke synes vi har tråkket over noen grense med å liksom begynne å rote i tingene hans. For vi har ikke det, vi har ikke lest noen ting, jeg har bare lagt det sånn at han kan gå gjennom noen ting. For det har ikke jeg noe med. Jeg skal ikke drive og lese papirene hans og sånn, det har jeg null business i å gjøre. Men, så nå skal vi også i butikken, for vi trenger melk. Og så vil kjæresten ha is. Og så skal vi tilbake. Fordi mamma er på personalmøte og ferdig klokka 7, og da kommer hun tilbake til kjæresten, og så skal vi spise middag der. Så det blir veldig hyggelig. Skal spise Pias kyllingpai. Åh, den er så god. Den er så god. Så jeg gleder meg masse til middagen i dag. Åh, nam nam. Det blir veldig godt. Så... Da venter jeg her, da. Den her har jeg aldri sett før, så den synes jeg var litt spennende. Jeg likte det at Guro har litt fryseproblemer. Men... Er det en ny serie til noe sånt her? Ok, så det er ikke den gamle som bare på en måte har blitt... Nei, jeg tror det er en ny serie med... Det er ingen som hører hva du sier, Guro. Nei. Det er en ny serie med sånn istilbehør. Det er masse sånn greier du kan ha opp i. Åja, for jeg så de hadde sånn lollipop-strøtsel. Ja. Det hadde vært godt å prøve. Jeg elsker den lollipop-isen, den i 3 liter. 2 liter. Ja, så det har kommet masse sånt. Ok. Kult! Nå er vi tilbake hos det, eller kjæresten, som vi har begynt å kalle. Jeg vet ikke om du kan kalle den det, men... Han er jo kjæresten din, da. Så vi var en liten tur på jobben for å kjøpe noen lyspærer. For det trengte vi. Vi trengte 3 lyspærer, det trengte 2 lyspærer. Sånn er det å være kjent med tvillingen, folkens. Da får vi høre 2 ganger. Har du vlogget det allerede? Ja. Ja, for du satt jo i bilen en liten stund, ja. Ja. Ja, det går greit. Ja, da... Sånn er det veldig kjent. Jeg måtte inn og skrive egenmelding for de 2 dagene som jeg var syk nå i helgen. Så da satte Guro seg i bilen, da. Tydeligvis. Ja. Ja, da.
Jeg driver og lager middag, som skal da være en kyllingsuppe pie, som jeg pleier å lage. Og da bare akkurat nå så driver jeg og steker bacon og sopp og river litt hvitløk over. Og så skal vi ha opp i kylling etterpå selvfølgelig. Ellers hadde det blitt en dårlig kyllingsuppe pie. Kan røre litt sånn inn iblant. Det blir varmt over her da. Det skal man ha. Filmer du noe igjen? Filmer du noe igjen? Nei, men han har jo... Det er du den rette til å si. Nei, men altså, han har jo blitt rene kameramann her. Ja. Det er min telefon å filme med, da. Å, jeg er med da, altså. Han filmer ikke med... Jeg tror noen passer på at vi filmer, da. Ja. Den er bra. Vi skal veldig, og vi skal... For å feste deigen, så bare har jeg... trykket gaffelen langs kanten, og så må du ha luft oppi, så da tar man og så stikker man gaffelen i midten her tre ganger, sånn at det sitter, og så skal det bare inn i ovnen til deigen er ferdig, for suppa er egentlig ferdig kokt. Da sier vi natta, og så sier vi hei til mamma. Hallo! Nå skal jeg og mamma dra hjem. Vi har spist kyllingsuppe pie, og vi har sett på fødestua. Nei. Fødehjemmet. Sykene, hva heter det? Fødestua. Fødestua, ja. På fem. Jeg synes det er veldig koselig, men Fødeavdelingen, ja. Jeg liker ikke når det blir sånn grafisk, og i dag så skvatter jeg veldig av noen som klør opp noen i magen. Men i mitt forsvar så trodde jeg de skjært. Også grafisk. Det er fødsel, Pia. Ja, men vi må jo ikke se detaljer. Det er nei. Men så vi avslutter vloggen da her, sånn at Guro kan redigere den. Så vi ses i morgen, og så bare tusen takk for i dag, og så snakkes vi. Natta! Natta! Mamma! Natta!